Hei, og velkommen til Hanna Lenes vegetar. I dag skal jeg vise dere en mettende supersalat med masse quinoa, grønnkål, granateple og søtpotet, som virkelig en høydare hjemme hos oss. Retten består av veldig masse grønnsaker, og jeg digger å kjøpe de hos kolonial.no, for da vet jeg at de ferske, og at ikke andre har drivet og klemt på de. Så jeg begynner med å sette quinoaen til koking. Da har jeg 4 dl vann, og 2 dl quinoa. Så man tar altså dobbelt så mye vann som man tar quinoa, så det en fin huskeregel. Vi salter vannet litt, cirka en halv teskje der. Og så lar vi den småputtre i sånn 12-15 minutter. Pass på at det ikke koker mye, men at det litt sånn simring. Og så tar vi av lokket når alt vannet dampet bort. Mens quinoaen koker, så skreller du 2 søtpoteter og deler de i sånn terningstore biter. Ikke så farlig. I en litt sånn stor bolle, all den søtpoteten skal oppi der, så tar vi et par spiseskjer med olje. Gjerne en som litt smaksnøytral. Så har vi spisskummin. Vi har litt paprikapulver. Chilikrydder eller cayennepepper, litt avhengig av hva du har. Og en liten bit med salt. Så rører vi den rundt. Og så skal all søtpoteten oppi der. Hvis du litt usikker på hvilke mengder jeg brukte, så det bare å gå inn på kolonial.no. Der får du nemlig oppskriften. Sånn, så det bare å røre inn den marinaden eller krydderblandingen, sånn at alle bitene blir godt koltet. Så har jeg et bakepapirkledd bakebrett klart, og da det bare å helle over og fordele utover slik at de ligger mest mulig et lag, så alle blir jevnt stekt. Da skal de inn i ovnen i cirka 20 minutter. Mens quinoaen koker og søtpoteten i ovnen, så skal vi gjøre det som veldig gøy, nemlig å massere grønnkål. Og hvorfor det? Nei, fordi grønnkål det jo ganske trælete. Det litt sånn hardt, og det kanskje mange som ikke liker det, spesielt barn. Men her trikset. Da tar vi en lime. Skviser den godt over. Sånn. Så tar vi litt salt. Så har jeg brukt en hel pakke med grønnkål som ferdig oppkuttet og skylt. Og det får du også kjøpt ferdig hos kolonial.no. Utrolig praktisk. Så det bare lat som det en brøddeig. Og så masserer du den i cirka et minutt til den blir sånn mørkgrønn og dufter deilig. Og du vil merke at den blir myk i mellom hendene dine, da begynner den å bli ferdig. Sånn, da var potetene ferdig. Og oppi grønnkål så tar jeg nå quinoaen som ferdig kokt og rukket å avkjøle seg litt. Så blander vi dette godt. Noen som ikke vil ha med stilkene oppi her, da må du selvfølgelig gjerne bare ta ut de. Jeg synes de gode knasene, så jeg beholder de gjerne. Sånn, da alle ingrediensene ferdig, og nå skal vi bare montere. Og i dag bruker jeg en litt sånn stor familieskål som får plass til alt sammen, og du kan sette midt på bordet, det veldig hyggelig. Du kan selvfølgelig bruke porsjonsskåler hvis du vil det. Så da tar vi først quinoa og grønnkålmiksen, som herlig kryddet med lime og salt. Jeg synes det fint at det blir sånn indelt, så jeg lager en liten bulk opp her. Dette må du dandere akkurat sånn du vil selv. Så har vi de søtpotetene, som nå stekte og sprø fra ovnen. Så har vi en boks med skylte sorte bønner. En herlig skål med guacamole. Dette godsaker nemlig. Sånn. Noen tomater hvis du har. Litt grann jalapeno for litt spice. Jeg bruker disse syltede som du finner i taco-hyllen. Granateple. Det blir aldri nok granateple. Og feta på toppen. Og da bare renner det på her. Og litt granateple. Og så jeg jo en av de som synes at koriander godt på alt, så jeg strør gjerne det litt på salaten også.
Sånn, da er det egentlig bare å be inn til fest, og velbekomme.